Sov dere der, eller? Det var kult. Så i dag så skal vi... Hvem er det? Hallo, det er jeg som lytter på. Solkrem, bra! Koste bare 9 kroner. Da, ba-da! Takk for meg. Dere hørte hva han sa. Det er bra at dere hørte nøye igjennom, for han sa veldig bra. Solkrem er bra for kroppen når det er solbrent, og det var klar for, se her. Sånn bruker man solkrem. Bing, bing, bing. Advarsel, kun for 11-åringer. Ha det. Ses i neste episode av Markus. Oha.